Hei dere! I denne videoen skal jeg ta lytteprøve A1 A2 nivå. Flervalgsoppgaver. Det betyr at jeg får høre noe, og så får jeg flere valg, og jeg skal velge riktig svar. Da starter jeg prøven nå, så får vi se om jeg klarer det. Flervalgsoppgaver. Lytt til oppgavene. Klikk på riktig svar. Hvor mye koster én skjorte? Dette er en melding til alle våre kunder. Hos Prinsen i første etasje selges alle skjorter for 200 kroner, uansett førpris. Du får også 3 T-skjorter for 500 kroner. Det var skjorte for 200, ikke T-skjorte. Hvor mye koster én skjorte? Så skjorte. Dette er en melding til alle våre kunder. Hos Prinsen i første etasje selges alle skjorter for 200 kroner, uansett førpris. Du får også 3 T-skjorter for 500 kroner. Så ikke T-skjorte, men skjorte med lange armer. Når er kvinnen ferdig på jobb torsdag? Har du noen kveldsvakter denne uka? Ja, onsdag jobber jeg fra midt på dagen til klokka 10. Torsdag fra 3 til midnatt, og fredag fra 11 til 8 om kvelden. Men så har jeg fri hele helgen. Nå hører på nytt. Når er kvinnen ferdig på jobb torsdag? Torsdag er viktig. Har du noen kveldsvakter denne uka? Ja, onsdag jobber jeg fra midt på dagen til klokka 10. Onsdag? Torsdag fra 3 til midnatt, og fredag fra 11 til 8 om kvelden. Men så har jeg fri hele helgen. Så midnatt er klokka 24. Midnatt på torsdag. Hvor er kvinnen? Hei. Vær så god, sitt ned. Nå er det lenge siden du har vært her. Ja, heldigvis er jeg stort sett frisk. Men nå er du skikkelig forkjølet, hører jeg. Ja, og det gir seg ikke heller. Jeg har hostet i flere uker. Da får vi ta en ordentlig sjekk og kanskje ta en blodprøve. Så hun er ikke frisk, hun er syk. Forkjølet. Hvor er kvinnen? Hei. Vær så god, sitt ned. Nå er det lenge siden du har vært her. Ja, heldigvis er jeg stort sett frisk. Men nå er du skikkelig forkjølet, hører jeg. Ja, og det gir seg ikke heller. Jeg har hostet i flere uker. Da får vi ta en ordentlig sjekk og kanskje ta en blodprøve. Hun er forkjølet og har hostet lenge. Hvor høy er taksten på leiligheten? Pris. Skal dere selge leiligheten? Ja, vi jobber med saken. Har dere fått noen bud? Ja, vi har fått bud på 2 millioner. Men taksten er på 2,2. Og vi har kjøpt for 2,5. Så vi håper at vi får litt mer for den. Taksten. Ikke budet, men taksten er viktig her. Hvor høy er taksten på leiligheten? Skal dere selge leiligheten? Ja, vi jobber med saken. Har dere fått noen bud? Ja, vi har fått bud på 2 millioner. Men taksten er på 2,2. Og vi har kjøpt for 2,5. Så vi håper at vi får litt mer for den. Det er lett å bli forvirret her, dere. Hva vil mannen? Jeg skal ta videreutdanning og bli sykepleier. Skal du? Da blir det mye lesing. Er det hjelpepleier du er nå? Ja, men jeg vil ha mer ansvar og bedre lønn. Han vil gå fra hjelpepleier til sykepleier. Hva vil mannen? Sykepleier. Jeg skal ta videreutdanning og bli sykepleier. Ja. Skal du? Da blir det mye lesing.
Er det hjelpepleier du nå? Ja, men jeg vil ha mer ansvar og bedre lønn. Litt mer penger, litt mer floss. Da vil han tjene mer. Åh, nå glemte jeg nesten. Hvor mange personer uten arbeid i Spania? Stadig flere spanjoler mister jobben. Det 17 år siden så mange var uten jobb i Spania. Den totale arbeidsledigheten nå på 23%. Det betyr at over 5 millioner mennesker uten jobb. Blant unge under 25 år det 53% som uten arbeid, mens det i Norge bare 8% av de unge som ikke har jobb. Men det snakk om personer i hele Spania. Hvor mange personer uten arbeid i Spania? Ikke bare unge, alle. Stadig flere spanjoler mister jobben. Det 17 år siden så mange var uten jobb i Spania. Den totale arbeidsledigheten nå på 23%. Det betyr at over 5 millioner mennesker uten jobb. Blant unge under 25 år det 53% som uten arbeid, mens det i Norge bare 8% av de unge som ikke har jobb. Da snakket de om totalt, det 23%. Det med alle. Oppgavene som kommer nå handler om samme tema, og har samme spørsmål og svaralternativer. Flere oppgaver kan ha samme svar. Hvor mange barn har Svein? Svein har en sønn på 3 år. Han har også 2 voksne døtre, men han har ikke så mye kontakt med dem. En sønn og 2 døtre. 3 totalt. Hvor mange barn har Svein? Svein har en sønn på 3 år. Han har også 2 voksne døtre, men han har ikke så mye kontakt med dem. Totalt 3 barn, men ikke så mye kontakt med 2 av dem. Hvor mange barn har Celine? Da Celine fikk barn, hadde hun lange permisjoner. Første gang var hun hjemme i nesten 2 år, andre gang i 1 år. Hvis hun får et barn nummer 3, har hun bestemt seg for at det skal bli 2 års permisjon. Så hun har vært hjemme 2 ganger i permisjon. Hvor mange barn har Celine? Da Celine fikk barn, hadde hun lange permisjoner. Første gang var hun hjemme i nesten 2 år. Første gang? Andre gang i 1 år. Andre gang. Hvis hun får et barn nummer 3, har hun bestemt seg for at det skal bli 2 års permisjon. Hvis hun får barn nummer 3. Hun har ikke 3 barn nå. Hvis. Hvor mange barn har Alida? Tirsdagene travle for Alida. Etter jobb henter hun den yngste datteren i barnehagen og sønnen på skolen. Etter middag kjører hun sønnen på trening og henter den eldste datteren hos en tante. I 8-tida alle endelig hjemme igjen. En i barnehagen, en på skolen og en hos tanta. Hvor mange barn har Alida? Tirsdagene travle for Alida. Etter jobb henter hun den yngste datteren i barnehagen og sønnen på skolen. Etter middag kjører hun sønnen på trening og henter den eldste datteren hos en tante. I 8-tida alle endelig hjemme igjen. 2 døtre og 1 sønn. Nå lytteprøven slutt. Oi, den var lang. Jeg klarte alle. Jeg tenker at man må høre veldig nøye. Man må konsentrere seg, fokusere. For de prøver å lage oppgaver slik at du blir forvirret. Du tenker for eksempel oppgaven om skjorte.
skjorter, hvor mye koster skjorter, ikke sant? Så snakker de om skjorter til 200 kroner. Og så snakker de også om T-skjorter. T-skjorter er som denne, uten lang arm, men skjorte har lang arm. Så de prøver å forvirre deg. Så du blir litt sånn, er det den eller den? Å, jeg vet ikke. Så man må virkelig fokusere. Så det er fint å trene med slike oppgaver, for da vet du hva som kommer på norskprøven. Så ta disse prøvene du også, hvis du vil.